España se parece mucho a Noruega por su naturaleza, sus montañas, muchísima costa, su gente muy amable. Lo único, la comida es muy distinta. Å lære et nytt språk kan være krevende, men også gøy. A, B, C, D. Spansk 1 er lagt opp slik at du først lærer å snakke om det aller mest grunnleggende. Hei, Silvia. Hola, Marta. ¿Qué tal estás? Det går bra. Går det bra med deg? Muy bien. ¡Qué sorpresa! J, K, L. Du skal lære å presentere deg og fortelle litt om hvem du er, og du skal også lære å introdusere andre. Me llamo Silvia. Y ella se llama Marte. Etter hvert skal du kunne fortelle om familien din og om daglige gjøremål. Mi familia es numerosa. Fritid er et eget kapittel, og her lærer du også hvordan du snakker om fremtiden. Mañana vamos a la playa. I spansk 1 får du kjennskap til Spania og noen land i Latin-Amerika. Du skal lære om viktige høytider og tradisjoner fra den spansktalende verden. Og bli kjent med to historiske personer, Frida Kahlo og Pablo Picasso. R, S, T, U, V, W, Y, Z.